Jeg hater hjertevarmdagen! Hele Equestria hadde hatt det bedre hvis vi bare droppet hele denne dumme dagen. Hjertevarmdagen, den her igjen. Hjertevarmdagen, de lengter mot den. Ord sagt så ofte at de ikke betyr noe. Hvorfor synge med når det ikke noe moro? Alle ponnier elsker denne høytiden, men de hadde hatt det bedre hvis vi kvittet oss med den. Vel, ok. Hjertevarmdagen, takk for nå. Med magi skal jeg bli kvitten. Den største gaven som de skal få. Alle sammen må ta imot den. Nå er denne lille leken slutt. Hjertevarmdagen, den er over nå. Farvel til denne, vår hjertevarm dag. Farvel til denne, og den et bedrag. Endelig fått kvalt alle hjertevarme toner. Trenger ikke svare på invitasjoner. Året det blir kortere med en hel dag. Er magien min bra nok til det? Vi får se, kan jeg mitt fag? Hjertevarm dagen, takk for nå. Gjør deg klar, du kan ikke tvile. Og minnene, hvem trenger dem? Nå som hjertet varm er sett til hvile. Og ingen pony skal få si god hjertevarm dag etter i dag.